Dette er Geneva, en by helt i utkanten av Sveits. En liten by sammenlignet med mange andre europeiske byer, men fortsatt fremstår det som en stor by, og et veldig viktig sted i verdenssammenheng. Her finner du noen av verdens største internasjonale organisasjoner. Forente Nasjoner FN, Røde Kors, Leger uten grenser og CERN, bare for å nevne noen. Mange sveitsere vil riktig nok påstå litt ironisk at Geneva er en del av Frankrike, og at den egentlige grensen går rett før du kommer til nabobyen Lausanne. Geneva ligger så nærme Frankrike at du kan gå over grensen til fots flere steder, hvilket er veldig praktisk når det er søndag og man har glemt å handle. Kulturen her er veldig fransk-fransk, men det er en del av Sveits. Og som alle andre steder i Sveits, har man en veldig høy livskvalitet her. Det er kort vei til spektakulær natur. Byen fremstår som svært ren. Kollektivtransporten er svært presis. Innbyggerne her nyter svært godt av alt det fantastiske som byen har å tilby. Geneva er så utrolig mye mer enn bare Rolex og sjokolade. Det er en herlig by å bo i, og jeg er ganske heldig som har fått muligheten til å kalle den byen her for mitt hjem. Hvert år så er det veldig mange som flytter hit. Hvert år er det også veldig mange som flytter herifra. Flytte herifra, det er akkurat det jeg skal til å gjøre ganske snart. Hvor snart? Veldig snart. Det er ikke mange dager nå til jeg flytter herifra, til jeg flytter fra Sveits. Jeg er godt i gang med den siste uken her som Geneva-boer. Så akkurat nå så forsøker jeg egentlig bare å nyte det faktum at jeg er her. For jeg vet at jeg kommer til å savne denne byen. Nå så har jeg tatt turen til Montsaleve. En siste tur opp hit før jeg flytter fra Geneva. Jeg elsker å være på fjellet her. Montsaleve er en nydelig plass, et herlig sted å være. Jeg føler meg ganske heldig som har hatt Montsaleve så nærme og så tilgjengelig der jeg har bodd. Med tanke på hva som er hobbyen min, så er det generelt ganske unikt å kunne ha det så tilgjengelig at man kan gjøre det nesten hver eneste dag. Akkurat der har jeg vært ganske heldig i livet. Nesten uansett hvor jeg har bodd, så har det som regel eksistert en mulighet for å kunne fly i umiddelbar nærhet. Sammenlignet med fjellene som er rundt her, for eksempel Jurafjellene som vi ikke ser bakom trærne der, men det er der de er. Eller Mont Blanc-massivet, som er bak meg her. Så er jo ikke Montsaleve noe særlig til fjell i forhold. Montsaleve er jo bare en liten fis sammenlignet med Mont Blanc. Men Montsaleve er mye mer tilgjengelig enn Mont Blanc, kan man jo også si. Og her på Montsaleve så har jeg hatt muligheten til å ta meg en flytur på veldig kort varsel. Det har vært nok å bare kikke ut vinduet, se på fjellet. Dersom det ser ok ut, så kan jeg stå på toppen av fjellet en time, halvannen time senere, klar til å fly. Og det har vært
helt fantastisk. Se på det her stedet. Det er ganske tidlig i november akkurat nå, men det er jo grønt og frodig som vi var midt i den norskeste sommeren. Klimaet her er helt fantastisk på høsten, ikke på sommeren. Der er det litt for varmt for denne bleike Skandinaven. Det fjellet her har vært et sted hvor jeg kan finne ro og bare leke og kose meg. Så det stedet her har vært veldig viktig for meg personlig mens jeg har bodd her i Genève. Det var her jeg fant lokale venner første gangen. Jeg oppsøkte dette fjellet nettopp i den hensikt å utøve hobbyen min. Og da traff jeg andre likesinnede. Så det fjellet her har vært en veldig viktig plass for at jeg skulle finne meg til rette i et nytt land, i en ny by, og få lokale venner så man kunne bli litt flinkere på det lokale språket. Og nå er jeg altså her for siste gang. Det er bra at jeg har på meg solbriller, så at ingen ser at jeg faktisk er bitte litt emosjonell. Og jeg trenger kanskje ikke å være så dramatisk heller. Det er jo ikke siste gang, naturligvis. Jeg kan jo komme tilbake hit. Jeg kan jo komme tilbake hit på ferie akkurat når jeg vil, så ofte som jeg vil. Men det er siste gang som beboer i den fantastiske byen som er bak meg her. Neste gang jeg er her og flyr, så er det som turist. Det kommer til å være litt rart. Det var utfordrende å finne seg til rette i denne byen. Det skal jeg innrømme. Men det tror jeg gjelder uansett hvor man skal flytte til når man skal flytte til et nytt land. Det vil være svært utfordrende, tidvis. Men selv om jeg er på vei vekk herifra nå, så kan jeg med hånda på hjertet si at det å flytte utenlands når muligheten bød seg, det tror jeg er det beste jeg har gjort for meg selv i løpet av livet. Det har ikke alltid vært lett, men herregud for et eventyr det har vært. Jeg har blitt sinnssykt glad i denne byen. Jeg har blitt veldig glad i landet, så jeg kommer til å komme på besøk ofte. Så da er vi her, og det er vel det, tenker jeg. Takeoffen er bak meg, vingen min er der, masse folk i luften, nydelige forhold. Med andre ord, helt optimalt for å få seg en siste flytur herifra som Genève-boer. Litt vanskelig å finne ord. Så jeg får vel bare komme meg i luften. Det vet jeg hvordan man gjør. Så siste tur fra Montsalv. Dette skal jeg nyte. Ikke peiling,
du vet ikke hvem jeg Mitt navn faen meg Kjartan, I hvert fall ikke Per Jeg vet ikke hva du tror Kommer ikke til å bli stor Vel, bare ta meg på mitt ord Bare sjå, bare sjå, bare sjå Jeg holdt meg unna bransje Holdt meg unna snakes Du har jo ingen sjanse Du så jævla fake Men jeg sitter her og tror At jeg så jævla kul Snart har du samme tanken du Bare sjå, bare sjå, bare sjå Bang, bang, hvem det? Kjartan baby, det meg Bang, bang, hvem det meg? Nå har jeg rømt Jeg på vei Må jo være en drøm Her et sted Og jeg kjem nok aldri hjem igjen Jeg voksen nå, jeg finner det Jeg fikk det som jeg ville Blei så populær Alle sammen blei så snille Nå når jeg blei svær Noen folk står og glor De samme som sto og lo De vil ta bilder med meg nå Jeg må gå, jeg må gå, jeg må gå Bang, bang, hvem det? Kjartan baby, det meg Bang, bang, hvem det meg? Nå har jeg rømt Jeg på vei Må jo være en drøm Her et sted Og jeg kjem nok aldri hjem igjen Jeg voksen nå, jeg finner det Nå har jeg rømt Jeg på vei Må jo være en drøm Her et sted Og jeg kjem nok aldri hjem igjen Jeg voksen nå, jeg finner det Jeg har vært her litt for lenge Uten et kompass Her alt for mange mennesker Jeg finner ingen plass Jeg kjenner det I mitt blod Vil til mamma og pappa og ko Ja, tilbake der drømmer gror Jeg må gå, jeg må gå, jeg må gå Nå har jeg drømt alt jeg har Nå har jeg rømt Karl Johan Så kan jeg få komme hjem igjen Nå vil jeg bli en bygdegud Var det dumt? Nå har jeg drømt alt jeg har Nå har jeg rømt Karl Johan Så kan jeg få komme hjem igjen Nå vil jeg bli en bygdegud Her jeg, her jeg Jeg har flyttet til Voss, en liten og charmerende bygd på Vestlandet. Og I dag har vi jo en perfekt vestlandsdag. Sol, vind og regn. På en og samme gang. De neste dagene blir nok hektisk. Jeg overtok jo tross alt en leilighet som var helt dum, så den må jeg møblere, og alt det andre som medfølger. Jeg sitter naturligvis her med svært blandede følelser. På den ene siden så savner jeg Sveits og Geneva, noe helt enormt. På den andre siden så er jeg jo litt spent på hvordan det skal bli å bo her. Så hvorfor valgte jeg å flytte hit, av alle plasser I Norge som jeg kunne flytte til? Vel, det er jo noe som jeg kommer til å vise frem I fremtidige videoer. Men dere har sikkert skjønt allerede nå at jeg er veldig glad I Chamonix. Voss er et sted som enkelte folk kaller for Norge sitt Chamonix. Jeg vet ikke helt om jeg er enig I den sammenligningen, men jeg kan forstå hva folk mener. Det har mye likheter.
Jeg har også lyst til å takke alle sammen som har fulgt kanalen så langt. Tusen takk til dere alle sammen. Jeg gleder meg veldig mye til å lage flere videoer som dere forhåpentligvis kan få nytte av. Men alt til sin tid. Jeg har veldig mye jeg er nødt til å fikse hjemme nå først, så vi får komme tilbake til det i fremtidige videoer. Så da sier jeg som alltid, tusen takk for at du har sett på i dag, så ses vi snart i en ny video. Ha det bra!